Her tester vi litt. Nå bruker vi 5 liter per nautisk mil. 24 knop. 25 knop. Dette blir vel for 3. gang på turen at vi ikke ser land i noen retning. Vi er midt i en 360 graders horisont. Sverige ligger innover her. Norge ligger oppover der. Og Danmark oppover der. Sverige ligger her. Sverige ligger der. Det er så deilig å være til sjøs. Vi slapp unna. Det der er en ganske kraftig regnbyge. Jeg liker å være positiv, så jeg sier vi kjører mot lysere vær. Nå er vi halvveis mellom Skagn og Kjerringøen. Vi har lagt 17,8 nautiske bak oss, og har 17,8 nautiske igjen. Vi skimter Måseskjær. Der borte, vet ikke om dere kan se det. Jeg har sett et sel på veien. Har ikke sett en eneste sel. Lurer på om de har dratt et annet sted. Har du sett noen sel, Captain? Ikke sett noen sel. Jeg har også fått litt utkikk etter sel. Jeg tror ikke de er hjemme i dag. Selsomme greier. Selsomme greier. Greia var at det er 2 eventer på Kjerringøen i dag, så vi trodde det kom til å være fullt. Men tenk om det er båter som bare drar dit for eventet, og så drar igjen fordi de ikke gidder å være på Kjerringøen i overskyet vær. Jeg velger å være positiv. Sett i gang. Det ene eventet som er her rundt Kjerringøen og Måseskjær er i dag. Så er det Hermanø rundt. Men vi går inn og ser allikevel. Det er hyggelig da. Alltid beredt, Karlborgen. Alltid beredt. Litt til i fonden nå, for det er 23 minutter igjen til vi er. Ja. Bedre føre var enn ettersnar. Det er helt viktig. Har du en plan? Ja, etter den svarte seilen der, så går vi inn og så tar vi vestsiden av Kjerringøen anløp. Hipp hurra! Nå er jeg så glad. Vi tok en sjans, lyttet til magefølelsen, dro til Kjerringøen til tross for at vi fikk beskjed om at dette er bare å glemme, her blir det fullt. Kommer akkurat i det eventet med speedbåtene var over. Fikk beskjed på telefonen av havnekapteinen. Når de drar, stikk inn, ta dere en bryggeplass og slå dere ned. Ja, hva sier vi, Galborgen? Er de glad? Dette synes jeg var helt magisk. Ja, dette var magisk. Det var helt nydelig. Kan ikke huske at vi har ligget her noen gang. Nå blir det bra nå. Perfekt vending. Perfekt alt sammen. Egentlig kom ikke på noe mer. Her er Indre Havn på Kjerringøen. Utenfor butikken ligger det allerede noen. På andre siden ligger TN. Allerede med en nabo. Det kan
Velkommen til kjæringen. Takk. Og avslappning av ypperste slaget. Ja. Altså, dette var jo helt... Det var din hunch på at vi Ja, skulle jeg hit. bestemte meg i Skagen for at vi drar innom her først, selv om de sa det var håpløst. Så det var en antagelse og en porsjon flaks. Du er god. Ja. Vi følte jo at vi var ved målet da vi hadde fått den fine plassen i havna i Kjerringen. Ja. Men det er jo først nå vi er ved målet. Petterson er veldig hyggelig. Nå har vi gått tur, så nå må vi bare se hva kvelden vil bringe. Ja, og så er det deilig å se hvordan folk hynker seg. Men det er litt sånn stemning før uværet kommer, selv om morgendagen blir bra. Ja, nå skal vi kose oss. Ja. God natt. Nå skal vi på quiz. Takk for i dag. Dette er terrassen sin. Hvilken type nøtter blir brukt i marsipan? Midt i quizen her, så må jeg bare si det er veldig stor forskjell på båt med og uten lanterne. Akkurat nå på video så ser det ikke sånn ut, men i mørket så kan man lett forestille seg hvor stor forskjell det er. Så husk bryteren, sett på lanternene. God morgen. Her er jeg midt, faktisk. Midt i kaffekoppen, vil jeg si. Ganske midt i. Og en ny dag på Kjerringen har startet. Her sitter en som har fått seg en ny sveis. Ja, det er en etter soving og jogging-sveis, som jeg synes fungerer ganske bra. Ja. Spesielt i profil, kanskje. Ja. Jeg har hatt en slack morgen, og nå må jeg kose meg med kaffen min, og det håper jeg du gjør også, når du er på sommerferie. Akkurat nå ser vi viktigheten av at det redigeres, for etter hvert så glemmer man disse kameraene, så nå er jeg innom en sekvens her som ikke kommer med i episoden, men der er den forbi, og så er vi akkurat nå kommet til Skallkroken, så man ligger litt etter, men det er det som er morsomt, å balansere mellom virkeligheten og ferien som foregår fra dag til dag, og opptakene som dere får se etter hvert litt forskutt i tid. Men jeg er helt enig med deg, kaffe i båt om sommeren, og spesielt når det er på Kjerringen da. Da føler jeg meg helt hjemme. Alle de søte, fine butikkene her på Kjerringen er jo stengt da, for det er jo fortsatt morgen, så derfor kan jeg ha hvilepuls. Og så skal jeg ut og kose meg etterpå og se hva som finnes. Etter morgenkaffe kommer Morgenbad. så klart. Da stikker vi. Den der er 3 meter, og den er 5 meter. Da er det 7 da, eller? Nei, det er 4 meter, står det. Ja, 3, 4, 5. Å, ja, så. Ja, det står til og med her, jo. Ja, det var ikke verst. Det er fra vannflata. Da er 10-meteren på Kongsted ganske høyt. Det er høyt. Det er veldig høyt. Du starter på stigen. Er i gang. Lykkelig igjen.
til 3-meteren nå? Er det opp til 3-meteren nå? Greier at hvis man går opp på 5-eren, så kan man ikke snu. Det er imponerende. Det er veldig imponerende. Da var den gjort. Da var den gjort. Ok. Hva er verdens tøffeste, Lili? Ok, neste punkt på plakaten. Hygge! Helt innerst i havna ligger fiskebutikken og gressbutikken Milami. Forbi her ligger minigolfen. Dette er det mange av dere som sikkert husker fra fjorårets episoder. For vi er jo alltid på Kjerringen om sommeren. Her er barna våre sparket mye fotball. Truffet mange ferievenner. Jeg synes det er veldig fint med sånne signalflagg. Ja. Jeg har egentlig veldig lyst til å ha den nede på brygga. Veldig stemningsskapende, sånn ved sjøen. Kan du alle bokstavene da, eller alle symbolene? Jeg lærer meg. Lettere å lære seg det hvis du ligger og slapper av på brygga og prøver å lære deg det samtidig da. Helt sant. Og når du kjøper en sånn pakke med signalflagg, hvis du kjøper fra rette stedet i hvert fall, så følger du jo med oversikt over det alfabetet, så får du vite hva hvert flagg signaliserer. Og det er jo ofte en bokstav og en betydning, sånn som dykkerflagget for eksempel, blått og hvitt. Det betyr jo både dykker i sjøen, men også bokstaven står på skjermen nå. Det var juks det. Ok. Ja, nei, jeg ønsker meg som sommergave. Ja, du pleier å få det du, ja. Ja, barna får det. Da vil jeg også ha det. Ja, det er sant det. Ja, ja. Hvert gjerne. Kirken på Kjerringen. Simpsons prestgård, er det det heter? Hvis jeg skulle ha giftet meg med deg, så må det ha blitt den kirken. Og så kunne man bare spasere hit. Mingling i hagen og full og cocktails. Simpson var Kjerringens 4. prest mellom år 1849 og 1900. Han var prest i 51 år, og så ga han bort gården mot slutten av livet, eller om det var familien hans som gjorde det. Det som er litt rart, det er at svenskene, de er veldig flinke til å ha litt andre typer farger på hus, sånn som det vi har bak oss. Og her er det helt naturlig. Ikke akkurat prioritert sanitæranlegg, men det er hjerter på dørene som er spikret igjen. Så der har det ikke vært noe toaletter for mange år. Nå er vi tilbake i den svenske badekulturen, så her er det herrbad. Der borte er det dambad. Så mens danskene er litt mer jo flere vi er sammen, så deler altså svenskene det opp. Men badeforeningen på Kjerringen har også et miksbad ytterst. Så der er det damebad fra 11 til 15, og så får herrene være til stede resten av tiden. Så det er hyggelig. Vi tar en tur og kikker der. Da er det bare å sole og bade. Og alle var enige om at det var en fin dag på stranden. Ja.
På Svaberget, rettere sagt. Og nå skal vi på Petterson. Ja. Hurray! Vi skal ha lunsj. Dette er årets høydepunkt. Er du sulten? Jeg er sulten. Ja. Er du? Ja, vel. Det er så fint her. Ja, jeg blir helt stille av hvor flott jeg synes det er. Og vi går og tenker på hvor deilig det er når vi først kommer hit. Det hender at jeg tenker på Kjerringøyen midt på vinteren, mens det regner eller snør og blåser hjemme. Og det virker som om hele verden der ute er lukket ned. Da er det Da holder de på her. Ja, da er det fremdeles noen her som holder på hatten. Hun er flink til å jobbe i hagen. Ja, hun jobber hele tiden. Ja. Den. Ja. Dette er barnas favorittkiosk i hele verden, for her selger de fremdeles smågodt som man kan 2 av den. plukke i kremmerhus. 3 av den. Ja. 1 av den. Ja. Det er veldig hyggelig. Ja, vi har fått seilbåt fra Jersey som nabo. Wow! Fiskebutikken har blitt selvbetjent butikk. Så smart. Reker for 250 kroner kiloen. Sjøkreps for 340. Krabbe for 230. Krabbeklør, da. Jeg har så lyst på det. Fiskebåten ligger der. Nå treffer vi en gammel venn fra i fjor. Hei, vennen. Husker du oss? Det var så fint skjerf i halsen. Jeg glemte jo hatten. Så der fikk jeg så hatten passer. Og det må vi jo sjekke at den gjør, så hun henter den. Og så blir det Petterson med hatt. Bonjour. Je m'appelle Hans Christian. 3 ord hver om hvorfor vi synes Petterson krog er så bra. Du begynner et ord. Beliggenhet. Det er veldig bra. Tradisjon. Vi har vært her i veldig mange år nå. Flere eiere og hatt det veldig hyggelig hele tiden. Fantastisk meny. Ja, sant. Stemning. Ja, er vi heldige så kan vi filme, så kan dere se det selv. Ja. Ja, vi har flere superlativer på lager. Vi må bare finne dem fram. Hei. Det var fint lunsjbord. Jeg synes det er så uhøflig å filme andre mennesker. Derfor var det litt vanskelig å filme så mye der inne, men det er veldig hyggelig. Og vi fikk utebord. Ja. Og så skal vi hit til middag en dag også, og da blir det lettere å filme inne. Men dette utebordet her er helt genialt. Under markise, topp utsikt. Topp utsikt. Skal gjøre så godt jeg kan. Og til dere som har lyst til å reise hit, og ikke ønsker å komme med egen båt, så går altså fergen stadig vekk. Mange ganger i døgnet. Og det er mange på dagbesøk på Kjerringøyen. Nå har Lili fått livretten sin. Ja, det var blåskjell. Fantastisk. Og blåskjellene her på Petterson er så gode. Må prøves. Må rett og slett ta fergen ut, bare for å få bestilt de her. Så gode. Vårt hjem borte hjemmefra. Det kommer regnværet, så da ble det bord inne. Det er fint her inne. Ja, det er deilig. Der ute har vi blitt bløte straks. Vi kommer jo på at vinduene i båten står oppe. Wow, hvordan har det gått? Ja. Det blir spennende å se. I designet av denne båten så går allting innover opp. Så det blir regn i dører og regn når vinduer står oppe. Her står ikke noe oppe. Her. Her er det vått. Lukket. Her er det mye vann. Lukke først.
ikke så galt. Jo, galt. Det var vi som valgte å åpne vinduene. For det her er iPad og dyner og alt. Man ser at det er vann i alle sammenføyninger. Det er ikke noe lurt. Disse lukket når det er utrygt vær. Men dette er veldig basic kunnskap. Nærmest å omtale som en forglemmelse, spør du meg. Og det er de dummeste tingene, de forglemmelsene. Dyre og dumme. Håper ikke dette blir dyrt. Tror det gikk greit. Det er en veldig hyggelig gjestehavn. Det der er altså en Jeanneau Trawler 35. Tenk hvor mye de får ut av plassen. Hva synes vi om den langgangen? Jo, du har sett den videoen hvor det stormer her, og den ramler i vannet, og de er isolert på brygga i lang tid. Nei. Det har skjedd. Jeg hjelper til å ta imot her da, kanskje. Nest ytterst på brygga ligger Mono. Roret fra seilbåt på en motorbåt. Tøff var den vel? Veldig. Ikke så bekymret for at den skulle stå omkring. Nei. Nøkler og alt henger. Ja. De er på kjæringen. Nå har det nettopp vært det som kan kalles et skybrudd. Det har altså pøsregnet. Og så på kjæringen, ut i havet. Det er lettere opp igjen. Og det er mye bedre vær enn varslet. Stort sett alltid. Hadde vi hatt gjester Ja. som hadde dratt med fergen, Ja. da måtte du ha badet ut her. Ja, sant. Det er en tradisjon her. Når noen drar fra noen, så må de som blir igjen oppe i sjøen. Ut her fra Moloen. Ja, det har vi sett mye av. Vi skjønner at vi er litt sent på sesongen når vi ser alle de ledige plassene. Men nå ble det skikkelig høysommer igjen. Nå varmer det. Helt nydelig. Her er butikken som alltid er åpen, hvor det er ubetjent. Kom da. Største vannmelden jeg har sett noen gang. Se hva man kan få i nærbutikken på Kjæringen. Gud, så deilig. Det ble kveldsmat i dag. Ja, da er det bare å være takknemlig. Og nå er det sånn Kjæringen-stemning som vi liker aller mest, som du kan oppleve til påske og i høstferien. Og det er fint med masse mennesker i fellesferien, men du verden, det er deilig når det blir litt lungt da. Og nå er altså vindvarslene oppe i 25 meter i sekundet på tirsdag kveld. Så både vi og vår venn fra Jersey her ute er veldig glad for at vi er trygt fortøyd i en solid bryggekant. God morgen fra Kjæringen. En helt typisk morgen hvor man ser innover land og regnet høljer i bakken. Og så er vi her ute på øyparadis med blå himmel og solskinn. Klokka er ikke 7:30 engang, så ombord her borte skjer det ikke noe på en stund. Her startet morgenkaffen i strålende solskinn. Ja, hva skjedde? Ja, det er sannsynligvis dette været som er på vei. Men antrekket tilsier at du har konkrete planer. Jeg skal bade. Jeg er litt usikker på om jeg skal være akrobat i dag. Ja, men- Hvis ikke de har vært og satt opp 7 og 10, Ja. så Ja. kan det hende at jeg bare venter til de har gjort det. Nå tømmes det i havnen foran det dårlige været som kommer. Men her inne ligger vi så lunt og fint. Akkurat nå så gleder jeg meg litt til dårlig vær, og det er veldig sjelden man gjør man er på båtferie. Men akkurat nå skal det bli spennende å se hvor mye som kommer. Vi ligger uansett trygt og fint.
ble det heller en sunn bowl. Bra det. Jeg er litt sur for at ikke det ble stranda. Neida, men jeg gleder meg veldig til dette. Ja, så bra. Nå kommer kveldens skalldyr til brygga. Det er kult. Kristina. Det er Kristina og Folke som driver fiskebutikken. Så nå blir det ferske skalldyr. Kjæringen, altså. Kjæringen, altså. Hva gjør du da? Nei, nå blir det jo litt regn, og vi har jo måttet legge hatboardene over luka. På grunn av at det er en liten lekkasje nedi den her. Det er på min side av sengen, så enten må vi bytte side, eller så... Du, ass. Det er den timingen, altså. Ja. Vi skal gjøre et eksperiment. Jeg tror det er 2 steder det kommer inn. Det ene tror jeg man kan se veldig lett. Det er der. Og det andre er her. Fordi at den gummilista, det har ligget noe mellom der på et eller annet tidspunkt, som har formet den, så der er det ikke tetting. Jeg er veldig spent. Vi har ikke sånn tetningslist. Det er ikke noe vits å kjøpe en tetningslist som ikke er lagd for denne luka. Så nå lager jeg en provisorisk løsning med elektroteip, hvor jeg prøver å bygge opp rundt det hjørnet hvor den er ødelagt. Det er ikke noe fullgod løsning for fremtiden, men med de nedbørsmengdene som skal komme nå neste 2 døgnene, så har jeg faktisk litt troa på at dette kan hjelpe. Det er sånn jeg gjør det, her hvor den er sammentrykt. Men det må legges på noen lag for at den skal fylle, altså. Jeg har hørt navnet på dette været også. Det er et jentenavn. Har du fått det med deg? Ja, på F i hvert fall. Ja. Du er ikke Frøydis, men... Nå kommer de første dråpene. Nei, nå må vi lukke. Stakkars kjæresten min må han være ute i regnet. Da har det begynt å regne. Det pleier å ta noen minutter før vi ser spor, men hvordan gjør vi det lurest? Fall det ikke er tett. Da er det å ha sånn papir oppi hjørnet her igjen, da, sånn som jeg hadde. Ja, men jeg tenker sånn for å se det. Skal jeg legge badehåndklet mitt der? Stundom gnistret hans øyne stygt, helst mot urolig vær. Da var det få som foruten frykt kom Terjevigen nær. Det lærte jeg utenat av farfaren min. Jeg synes han var litt viktig. Norsk historisk poesi. Ja, det er ikke noe vann her nå, men det har jo ikke regnet fryktelig mye nå heller. Hvor mye har det regnet tidligere når vi har merket det? Det er liksom kommet en skur. Ja, så det vil si at vi trenger ikke å stå her og vente. Da kan vi gjøre noe annet i mellomtiden, da. Perfekt gjøremål i regnvær er jo oppvask, ja. Men nå må jeg bare avbryte oppvasken og si at nå begynner det å kvalifisere seg som skur. Og jeg ser foreløpig ikke noe drypp der nede. Det skal få regne litt til først. Okidoki. Første skur var over. Jeg har lyst til å si mens vi vasker opp at det er så utrolig hyggelig med alle dere som allerede har registrert dere på doxo.com. Det var en idé vi fikk i vinter om å lage et sosialt treffsted for båtfolk som ser på til sjøs, hvor man kan dele tips om ruter og havner og legge ut bilder og få nye venner og avtale treff. Og det er det etter hvert ganske mange som har gjort, og det er så hyggelig. Og jeg har sett så mange fine bilder som dere har lagt ut og delt opplevelser fra sommerens ferie. Så hvis du er glad i båtlivet og har lyst til å registrere deg, så er det helt gratis, selvfølgelig. Det er bare for hygge. På doxo.com. dockso.com. Hyggelig hvis du gjør det. Husk å si hei når du har kommet inn der.
Skal vi se, nå har det vært en ganske heftig skur. Er det fortsatt tørt her? Ja. Enn så lenge så funker Andersens ordne og fikse. Spent, sa du? Veldig spent. Det er helt tørt. Er det det? Ja. Andersen ordne og fiks funker. Hvilken glede. Er det uværet vi ser starten på nå? Nei, jeg vil ikke si det. Redningsfløyta er ute og vedlikeholder kunnskapen om manøvrering. Det er nok ikke fritt for at de regner med at det blir et oppdrag eller to i morgen og været treffer. Floris heter uværet, ja, sånn var det. Kjæringen står der. Hun er selve symbolet på kjæringen. Her er det løya. Ja, da blir det roligere igjen. Så der er i morgen klokka 16, 18 med 24 i kastene. 25 i kastene klokka 20. Og så skal det nedover igjen. For det blir greit. Sjøredningen i Sverige, som samarbeider med Norsk Selskap for Skipbrudenes Redning, som det het før, NSSR, som er redningsselskapet. Er du medlem der, så får du også tjenestene i Sverige og i Danmark. Så det bør du være hvis du er på sjøen i egen båt. Lille bærer. Nå har vi vært i fiskebutikken og hentet kveldens middag. Det var deilig, vi skal vise dere. Og du da, skal du ombord hos oss? Sånn blir det når man har vært i fiskebutikken på Kjæringen. Ja, selvbetjening, det er bra det. Ja, det er veldig bra. Dette er fisk, eller det vil si skalldyr da, som de har vært ute og fanget i dag. Vi så da Kristina komme inn i stad. Og så er det å koke og fikse, og så vakuumpakker de det og legger det i disken sin, og i løpet av 3-4 timer så er det solgt. Det er fersk mat, det. Det er fersk mat. Ja, dette var godt det. God morgen fra Kjæringøen, Indre Havn, hvor vi ligger trygt og godt. Mens det begynner å bli hvite topper ute i... Det der er jo ikke Kjæringøfjorden engang, det der er jo bare det lille området foran havna. Klokka 11 nå på formiddagen så skal det komme en topp. Da skal det opp igjen 18-20 meter i sekundet. Og så klokka 15 i ettermiddag så kommer den tilbake, og da er det 24, 25, 26. Vi har lagt ut alt som finnes av fendere og fortøyningstøv. Det er ikke sant, ikke alle tøv, og jeg tror vi har 2 fendere igjen. Men det er ganske mye luft imellom nå, og det er bra. Og det er litt skjermis også, synes jeg, med litt vær. Nå har vi vært så heldige. Vi har hatt høytrykk stabilt og 30 grader og solskinn og veldig lite regn. Ja. Så da er det litt skjerm med lun leverpostei og stekt egg og litt ordentlig god båtfrokost. Ja. Og så vet jeg ikke om du fikk det med deg, men naboene våre, de dro av gårde i badebukse. Ja, klart de gjorde det. Ja. Det er jo ordentlige folk. Ja, riktig. Så det vil si at liten storm topper ikke deg. Nei, nå er det jo ikke liten storm. Man skal være forsiktig. Ja, man skal det. Jeg tror ikke du skal bade mellom 15 og 17 i dag. Da er det på høyden. Eller kanskje. Vi får se. Kos deg med frokost. Takk, nå skal jeg ta meg et egg også. Deilig. Her på Kjæringøen er en av vestkystens beste sanitæranlegg. Her er det dusjer all masse. Rent og pent og ryddig. Benk, krok og god plass i dusjen. Rett og slett førsteklasses. Og alltid rent og pent, som sagt. Håndvasker.
Og så det et toalett her, og så det egne toaletter på andre siden av bygningen, en etasje ned. Det toppskål. Har alltid vært sånn. Og så det vaskerom her. Med vaskemaskiner og tørketrobler. Og nytt av året. Kortbetalingsautomat. Så enda et argument for Kjerringøen. I know a girl who's so fine, she's running laps around my heart. She's more than perfect, she's not the type to go play a part. She came and killed my whole life, and just like Mike Tyson, now I'm here seeing stars. I could take all of my time just trying to describe her, I don't know where to start. All my life I knew she's my baby, I can't hide it, making me crazy. Sometimes I close my eyes and dream about when we met in high school, and I've been trying to tell her this lately. She's more father rock in the 80s. I think about her when I sleep, like back when we were 17. Da kom den bygget. Men vinden la seg igjen. Da byggen kom, så var det ordentlig action her. Og hvordan det der nede i dag? Det tørt, altså. Det tørt? Det verden. Og nå det fremdeles ikke så gal temperatur, altså. Det helt fint sommervær, men den vinden og det regnet vil vi ikke ha så alt for mange dager av. Nå skal vi ut og gå en tur mellom byggene. Og du har med deg Fender-trekk-fargeprøver. Det var en båt her borte. Ja. Som ropte i går. Ja. Fender-trekk. Ja, ok. Det var ikke sånn en kone over bordet eller noe. Det var Fender-trekk. Fender-trekk. Ja, hvis du vil ha Fender-trekk med broderi på av høy kvalitet, produsert i Europa og miljøvennlig og det hele, så det bare å ta kontakt. Mange farger å velge mellom. Mange farger å velge, du kan jo vise dem. Ja. Og du kan også få brodert hva som helst på dem. Ja. Det et minimum på 6 stykk. Kvaliteten høy. Og ja, det greit, kjapp levering. Har du sjekket om redningsbåtene inne? De så ut til å være inne alle sammen. Ja. Ingen andre som ute da? Nei. Ja. Blåste du i grøfta? Nå vi rett og slett værtittere. Noen ser på tog, andre ser på fugler. Vi ser på vær. Jeg synes det fascinerende, altså.
Vi legger merke til at måkene så passive i dag. De vil helst gå, og hvis ikke de går, så flyr de så lavt, både over vann og over land, at det tydelig at de påvirket. Nå, Lili, nå kommer det noe vær her. Nå kommer det noe vær, ja. Ok, men skal vi evakuere, mener du? Hvor mye har klokka blitt nå? 19. Nå har det skjedd ting her som ikke jeg har fått med meg. Nå tenkte jeg at nå må jeg snakke med redningssentralen her. Ja. Og så spørre om jeg kunne få låne den fenderen Ja. som hang og dingla, Ja. som ikke ble brukt ennå. Jeg tenkte at den har vi mer bruk for. Ja, den der henger på veggen der, ja. Ja, nå trodde jeg den hadde punktert, faktisk. Ja, det begynner å bli lite luft i den der nå. Jeg tror Men jeg hvis skal ha du- den her. Ja. 1, 2, 3. Ja. Lettere sagt enn gjort. Ja, det tror jeg skal holde hardt. Vi skal gjøre det på en annen måte. Akkurat da, selvsagt. Ja, Tusen takk, redningsselskapet. Jeg vet ikke om dere kan se det. Dette naboens vindmåler. 35 meter i sekundet, 35, 34, 7, 34, 33, 9, 33, 2, 32, 6, 31, 9. Når det har vært de siste 20 minuttene, så har den vært over 30 hele tiden uten avbrudd. Her ja. Floris ikke ferdig. 31. Jeg må få meg sånn bodycam, for nå skjer det så mye her, og jeg har bare 2 hender. Så jeg får jo ikke filmet noe, men nå har vi nettopp reddet jolla til naboen. Den var i ferd med å forsvinne og gjøre skade på både seg selv og andre. Så den måtte vi få på land og få ut lufta av den, og ja, det gikk fint. Nå ligger den der. Og nå altså all luft vi har i bruk, alle fenderne, pluss at Lili jo var og ble kjent med en redningsmann som lånte henne en kjempestor kule. Så nå går det bra en stund til. Oi, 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 han var på vei rett inn i havna her. En helt spesiell stemning når det blir så mye vind et sted. Der ute det stress og mas. Her det lunsj. Her det fint. Men vannet kommer nesten helt inn til bordet.
Det er litt annerledes I dag enn da Lili hoppet fra 2, 3 og 5. Det var lunt og godt. Deilig, kom igjen. Hei, trøtt I trynet. Jeg kjenner til det. Sånn ser en ut som ikke har sovet nå på grunn av den pipelyden, eller knirken du nettopp hørte. Så nå må vi fikse det. Jeg tror jeg har en idé. Gaff. Og en svamp. For du vet det, at hvis du ikke fikk hjelp da du brukte gaffa, så brukte du ikke nok gaffa.